Politi og røver er en dokumentar som jeg har jobbet med i litt over 3 år. Rampestreken i Tveita-gjengen, som jeg har fulgt da helt til Nokas-ranet og Munch-ranet i 2004, da miljøet endelig blir knust. Jeg har fulgt en kjeltring og en spaner. Hvem er de? Hvorfor ble Petter R. Hansen kriminell? Og sammen med Johnny Brenna, som kommer fra staute foreldre, hvordan kan han bli superspaneren? Da lager jeg annet hvert kapittel, hvor jeg prøver å få fram spillet mellom disse to. Jeg trodde at jeg og Johnny Brenna, politispaneren, var på lag mot Petter R. Hansen, kjeltringen. Men det viser seg jo at de har mer til felles enn hva jeg og Johnny Brenna på sett og vis har. Underveis så lager de et prosjekt bak min rygg, da deres mål er å gjøre meg om til en mer mandig mann. I 1998 så får de... Da knyttes kontakten ordentlig tett. Da sier Petter ja til å bli Johnny Brennas kilde. Så det ender da med både Munch-ranet og Nokas-ranet i 2004, hvor man også får et drap på en politimann. Først da reagerer Politi-Norge.